Ой-яй, хар алдри варти норги. Сан сильвиз вильяй, хели ритифу, мюлихет тил, урайдит. Men I are stolt over at vi exporterer vår vinner til Norge. Dette betyr mye for oss. Spesielt at Russland utgjør stengt moldavske viner fra sitt marked. Selvfølgelig gjelder vær dette ikke politisk motivert. Både mi far og bestefar laget vin. Vi har laget vin i purkar siden 1867. Hopper at dere, nordmenn, vil like våre viner. Vi er takknemlige for at dere gir oss en sjans. Fordi vi legger mye kjærlighet og arbeid i dette. Dette er viktig for oss. Dette er viktig for Moldova. Takk, Norge. Takk, Norge. Так, Норге! Так, Норге! Так, Норге! Так, Норге! Так, Норге! Так, Норге!